Hallo alle sammen, og det med en stor glede jeg kan presentere den første videoen I en serie med masse deilige meksikanske retter. I dag det faktisk pastel de tres leches. Prøv å si det riktig og ha ute for krøll på tunga. Og det ikke jeg som har laget det, det min kone. Så. Men det jeg som skal kommentere gjennom denne videoen. For man starter med 2,5 dl mel, man har 1,5 tsk med bakepulver, man har en kvart tsk salt, det vil si bare en sånn liten klyp mellom fingrene dine. Du trenger 5 eggeplommer, og du trenger 1,8 dl sukker, og det, ja, det høres litt rart ut det målet, og bare ha det I bakhuet at denne oppskriften fra Mexico, og ja, den da overført amerikansk, og vi har tatt den derfra, så alt var I kaps og sånne ting, så det kan komme noen rare mål utover I videoen, men dette derfor at vi har oversatt da til det metriske, eller imperiet, altså vårt system da, ikke imperiske, metriske system. Uansett, ja, sukker oppi sammen med egga. Det som gjelder da, å få piska det til en eggedosis. Så, når du har fått det blir sånn cirka sånn her, så tar du en halv tesje med vaniljeekstrakt. Vi har vaniljepasté, vet du, og det går helt fint uansett hva du har av de tingene. Held det oppi så oppi blandinga vår, og så gi det en ny visp. Og de har fått blandet seg, så skal du tilsette 0,9 dl melk. Ja, der kommer det. Jeg tror det 1/3 cup. Så nå har blitt det 0,9 dl melk. Mikses sammen igjen da. Nå finner vi fram melet vårt igjen og legger denne blandingen sammen da. Så opp I en bolle så har vi da eggevitene, selvfølgelig, fra de 5 eggene som vi hadde brukt I stad. Dette piskas I cirka 1 minutt, før vi tilsetter igjen 0,9 dl sukker. Og piskes til det blir, ja, du ser det, krem der. Så må det vendes hele veldig forsiktig inn. Da mener jeg forsiktig, ikke du banker ut lufta. Vær tålmodig, som min kone har vært her. Og bland dette her inn. Så sprer det opp I en smørt form ut I ovnen på 175 grader. Og etter 25 minutter så sjekker du med en tannpirker om det sitter noe igjen på din tannpirker. For dette kan variere da fra om til om hvor effektiv din komfyr Det litt vanskelig for oss å si. Uansett, neste steg da, eller det vil si neste, jo, neste steg da en boks kondensert melk. I Norge, norske varianten mest kjent som vikingmelk. Tips kan være å gå til disse utenlandske sjappene, så det en del billigere. Også en boks med søt kondensert melk. En usøt, den andre søt. Og 60 ml melk. Så prikker du kaken på forhånd og blander denne mixen sammen da. Skal dette herlige melkemiksen vår da. Det vel tres leches kommer fra, antar jeg. Helles over kakebunnen. Ikke alt, men ja, det blir vel cirka halvparten, tenker jeg, ender på. Pass på at det dekker hele kaken. Så skal det få lov til å trekke inn. Og når så jeg gjort, så det på tide å helle på resten. Og når du har fått helt på resten, så skal den her inn I et kjøleskap, og der skal den være helt til dagen etterpå. Dette her ikke en kake du bare hoster opp I hvis du bråsugen på litt kake også. Du har sett dagen derpå, 5 dl fløte opp I en bolle, samt 3 spiseskjer melis.
Da har vi da til slutt en halv teskje med vaniljeekstrakt. Piskes så sammen til det blir kremfløte. Og så har vi da kakebunnen vår, som dere ser her. Ja og ja, det mye, mye krem som skal på. Og ja, bare å nyte disse bildene egentlig. Det jeg så gjorde til slutt var at jeg tok en flaske med mango, smaken av til Doritos. Tok det ned til en sirup. Og det går an fordi at Doritos har jo da kun naturlige og ekte ingredienser samt ekte sukker. Og den kan også brukes til sirup. Når den var så kokt ned, og far skulle få seg et kakestykke, så gjorde vi sånn der. Og litt på siden. Jeg skulle love det. Dette smakte utrolig godt.